Jonas Samuelsen helt ned, og så spiller han den i fanget til Andreas Linde. Han er i ferd med å kunne bli en slags matchvinner for Molde. Da, se her da! Se her da! Det er straffespark. Ja, hva gjør Tom Harald Hage? Ut med Linde i sin tippeliga-debut! Oi, oi, oi. Akkurat i det vi snakket om, de viktige retningene. Matchvinner, nevnte jeg vel for et halvt minutt siden. Så fort kan det snu! Se her, følger. Ikke med. Ser ikke. Og så river han da ned, Jonas Samuelsen. Se Samuelsen på, tøffler der, lister seg inn bak ryggen på svensken. For en spesiell situasjon. Det er veldig spesielt, men dommeren har helt rett. Det er ikke noe tvil om det. Det er straffespark, og sånn som regler er, så er det dessverre rødt kort også. Det skulle jo Samuelsen bare breise i mål. Ja da. Å, hvilket drama! En av de mest spesielle situasjonene i tippeligaen hele sesongen. En coaching-utfordring nå for Erling Mo i debuten. Ja. Ny keeper inn, og så er spørsmålet. Hvem tar han ut? Hvem tar han ut? Diskuterer med Høyland, diskuterer med Kamara. Ethan Horvath, som jo har stått da etter at Nyland dro. Braker i dag, kommer inn nå, siste 20 cirka. Skal rett inn, iskall inn, for å prøve å stanse et straffespark. Det blir Høyland som blir tatt ut igjen da. Kort etter at han kom inn. Ja, spesielt det også. Oliver Rosen skåret på straffe i Europa. Køppen. Borås. Rosen mot Horvath. Setter den sikkert midt i målet, Oliver Rosen. Og Odd er tilbake på 2-2 etter en fantastisk andre omgang så langt av hjemmelaget. Vi har jo snakket om flere ganger tidligere denne sesongen her at vi har fått noen sceneskifter, og det har vi hatt her i dag også. Molde klart best i første omgang, Odd enda klarere best i andre omgang. En elegant på grensen til arrogant straffe av Oliver Rosen. Ja da, forutsetter at keeper går. Hvis ikke så kan det se flaut ut og sette han midt i, men...